Du er jo narsissistene som kommer seg opp og frem i verden. Ok, hvis det stemmer da. Hvorfor jobber du på kafé da? Fordi jeg ikke er narsissist. Hvordan stavler du det? L-I-D-E-X-O-L. Lidexol, hva er det? Da har jeg fått sett litt på prøveresultatene dine. Og ja, det er litt sjokkerende dette.